Hallo folkens, vi er tilbake med God of War. Vi er tilbake igjen akkurat der vi slapp. Vi skal til å kjempe mot en eller annen gigant eller et eller annet her. Det kommer sikkert ikke gå så veldig bra, men vi hopper rett inn i det. Skal se, the number of arrows Arteus can shoot is in the right below right corner, one shooter. Ok. Så det virker som vi kan styre litt han, sønnen til Kratos, samtidig som vi styrer selve Kratos. Skal se. Jeg glemte nesten å sette på lyd. Ok, just tell me when to shoot. Ok, så vi ser HP-baren til han. Oi, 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 der nede. Jeg tok ikke så veldig mye liv med den øksen. Ja, vi ser helt bra. Håper han skyter nå. Jeg får så ikke miste noe liv. Skyter pil nå. Eller om det er sånne weak spots på han. Ok, så det eneste jeg gjør er å han har en pil igjen. Oi, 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 oi. Get control of yourself, boy. I'm fine. Kill it. Ok, så det virker som at når han prøver å slå med det gjennom attacket sitt, så hvis vi da skyter, ber han skyte en bow, eller en pil, så blir han distracted av det. Så ganske nice. Jeg ser han har fått tre nye piler nå. Ok. Au. Sånn gjør vi med slemme giganter, folkens. Wow. Boy, look at me. We did it. You are not ready. What? Are you serious? I found the deer. I proved myself. How am I not ready? We are going home. Okay. I haven't been sick in a long time. I can do this. You are not ready. Okay. Jeg dropper masse ting. Okay, explore the world to available resources. New kill labor. Trolls, troll. Var det troll faktisk? Jeg synes det var mer som en giant. Det var kanskje troll. Okay. Nå har vi helt sikkert fått masse ting i inventoriene våre, som er mye bedre enn det vi har. Ok, stunning enemies. An enemy's stun bar is located below their health bar. Ok.
I take an enemy in quick succession inflict stun damage, causing the bar to fill. Once the bar is filled, the enemy is stunned. Press R to grab stun enemy. Ja, så det tre. Arrows, orb, hand, crowds can switch to bear handed attack by throwing the axe. She's in my... Ja, okay. Okay, så nå han stun. Eller var frozen. Okej, okay, så det fungerar nu också, okej. Okay. Genialt. Jag måste också med. Jag måste vara försiktig med att kasta den och enemies kommer så close. Det är bara hur han refillar arrows sin, alltså pilarna sina. Så han hade tre pilar där. Okay. What still is this? Can't get the doors open, huh? Quiet. Det gick så bra. Mamma, la mig targeta det. Okej, okay, vi ska få mig livra. Nice, det funkar också. Det var när jag diggade den här öxen här, så den är genial. Då fick vi liv. Dere som ser på, ser ikke den HP-banen, for den er bak meg. Litt sånn ondt, jeg vet ikke helt hva som har vært beste placement. Så dere ser ikke den. Men kjenner dere meg riktig, så nevner jeg veldig ofte når jeg har lite liv. Eller når jeg tror jeg kommer til å dø. Er du en litt sånn sterkere type, du? Jeg har lyst til å prøve å få til det stun-greiene. Det är easy enemy då, hvis man bara kan kite den. Jag tror det går på. What? Tog han damage på det? Han tog damage på det. Vi får han ikke mer ned håpet. Vi er nødt til å gjøre noe annet. Vi er nødt til å gjøre noe annet på han. Kanskje vi må ta han med hendene? Er ikke det litt rart? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Han hadde jo det... Ja, den øksa vi hadde, den er jo på en måte... hadde et eller annet frost magic guy, så da fikk vi ikke tatt noe som helst på han. Jeg håper vi skulle gjøre det. Ok, the market trees return to the house. Så vi har et hus altså. I do not know. Now be silent. We are almost home.
inside, boy. Det var jo der vi kom ifra, eller der vi startet spillet. Okidoki, we are inside the house. Skal vi se. It's not fair. He doesn't know anything. You lost control. That thing was trying to kill us. It's not like you don't get anger in a fight. Anger can be a weapon. If you control it, use it. You clearly cannot. When you... I haven't been sick in a long time. I'm better now. Fine. Come on, then. You want me to hit you? I want you to try. Ow! Try again. Why are you doing that? Too slow. Try again. Cut it out! Weak. Again. Again! Stop it! Again! In it. That ahead is difficult. And you, Atreus, are clearly not ready. What was that? Quiet. What? Oi, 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 oi. Come on out! Det banker på døren. No use hiding anymore. I know who you are. What's going on? Do you know him? More importantly, I know what you are. Boy, beneath the floor. Now. But you told me never to go down there. Who is that? I do not know. What's he talking about? I do not know. Get in. Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody. Okay. I thought you'd be bigger. But you're definitely the one. Long way from home, aren't you? What do you want? Oh, you already know the answer to that. Whatever it is you seek, I do not have it. You should move on. And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us, so much smarter. And yet you hide out here in the woods, like a coward. You do not want this fight. Oh. I'm pretty sure I do. Ooh. Han er tøff, han her. My home. You are going to have to kill me for that to happen. What the fuck? I warned you. Finally.
Listen. Hvem i all verden er det der? Fine. My turn. Ok. Så han var litt sterk likevel. Det her er sikkert vår første boss. Come on, then. Ok. Wow. Shit. You bore me. Ok, det her kommer ikke til å gå særlig bra. Vi må bare prøve å få. Ok, jeg synes vi kan... Jeg kommer til å bli knust. Spørsmålet er, noe håp her en plass? Det er vi nødt til å ha. Ok. Ok. Her får vi en liten utfordring. Der snakker vi. Han får faktisk litt liv med å gjøre det. Shit, det traff han. Ja, jeg prøver. Au. Au. Tell me what I want. Real simple. Ok, jeg synes vi kommer inn i neste phase. Kom igjen. Shit. Ok, han har ikke mye liv igjen nå. Nå skal du få juling. Nå skal du få juling. Nice one. Ok, så vi er Midgard. Vi er Midgard, ok. So, care to try again? Det gjør egentlig sens. You talk too much. You won't talk? Fine. Maybe whoever it is you got stashed in that house will. Åh, nå går han etter han. Shit, han er irriterende, altså. Who is it? Who are you afraid of? Fine! Let's find out. Point.
Okay. Okej, så det är... Shit, nu kör jag ting väldigt fort där. Au. Så, den barn som är där nere. Du kan säkra nå den att du har HP barn. Ja, är vilket dör nå. Varje gång jag ska prova att kasta högsta på honom så... Vi har nå. Jag har honom. Ni spittar pinigal. Okej, okay, nu bör han vara färdig. Nu bör han vara färdig. Lika gärna att du var helt säker. Det var en heavy fighter. A heavy fight. What? Seriöst? Är det möjligt? Han har ett eller annet healing opplegg. When Odin sent me here, I just needed answers, but you had to act all proud. Throw whatever you have at me. I'll keep coming. That old body will give out. But before I end this, I want you to know one thing. I can't feel any of this. Okej. Okay. Han där är... Vi undervärderar han där lite. You can't hurt me. Nothing can. This fight is pointless. Your struggle is pointless. You didn't have to be this way. Jo. Wow. You can't win. I feel nothing, but you feel everything, yet you keep crying. I'm not my brother, and if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended this way. But no. Let's Shit. Finish this. You can't beat me! Oh my god. Okej, okay, då fick vi den. Som sagt, det där är en egen bar under HP-barn man ser när den är full. Det är på en måte som en rage. Man tjener den opp etter hvert som man fighter, og når den er full så kan vi bruke den. Et slags rage mode. Han er splittet pinne gal, han er. Ok, vi må prøve å ta litt mer liv av han.
Nå går det sånn ganske dårlig. Så mister vi fokus på han veldig ofte. Shit. Vi er relativt low. Det var faktisk ikke enkelt i det hele tatt. Det var absolutt ikke enkelt. You can't beat me. Hvor blir han av? Ser han ikke? Shield. Det er ikke sånn shield er det beste måten å stoppe mye av attacks altså på. Shit. Ja, jeg merker det. Det virker som han utnyttet det attacket da ganske mye. Når jeg kaster den, så... Slå meg da. Slå meg da, kom og slå meg. Jeg tør ikke å kaste øksa på ham, for han utnytter det så mye. Kom da. Kom da. Jeg har deg nå, to jeg. Det spørsmålet er hvis han faktisk er udødelig. Det er jo mulig å vite. Shit, altså. I'd hope that you, of everyone I faced, would finally make me feel something, but you can't. Wow. Blood. Det store spørsmålet nå, er han død? Eller kommer han igjennom to sekunder? Han må jo være død nå. Shit. Det var en tøff
tøff fiende i starten her. How did they find me after all this time? Ja. Tydeligvis at noen på jakt etter oss. Our son is not ready to carry your ashes to the top of the mountain. Det er godt vi healer alltid fort. And neither am I. I do not know how to do this without you. But we cannot stay here. Nei, det er kanskje ikke så lurt. Det er kanskje ikke så lurt. So much. I thought you're all right. I am all right. Come. Gather your things. We are leaving. Thought I wasn't ready. You are not. We have no choice now. Prove me wrong. Yes, sir. Okay, så vi skal forlate. Vi skal altså forlate hele greiene her. De har ikke gitt oss mye hint egentlig om hva som foregår stormmessig, men nå er det. Det vil nok klappe på plass etter hvert. Hey! Vi har fått en trofé, the journey begins. Fett. Ok. Men uansett, vi skal ta oss og runde av episoden her, folkens. Tusen takk til dere som ser på. Tusen takk til dere som liker videoen. Tusen takk til dere som kommenterer og følger med. Vi ses i neste episode, folkens. Ha det bra.